Erik Aråsen. Dette her var da regi på Finnskogen Natur- og Kulturpark. Altså et sånt tilsvarende møte som her. Og det var sikkert mange av dere som var der. Og en av dem som vi kom for å høre på da, det var Herdis Bragelien, som prosjektleder I Finnskogen Natur- og Kulturpark. Og mens hun stod og pratet på et eller annet tidspunkt, så startet det noen prosesser inne I huet mitt, og det var det sikkert flere som opplevde der. Jeg vet ikke helt om jeg klarer å sette ord på hva det var for noe, men I hvert fall etter jeg var I Gardasen, så har det liksom bare kvernet rundt og rundt og rundt oppi under topplokket. Og jeg har pratet med en del andre også, som har det på samme måten. Ja, så det var der betegnelsen vekkelsesmøte kom inn I det da. Men, ja det kanskje litt drygt å kalle det et vekkelsesmøte da, men det I hvert fall et faktum at etter det møtet, så har det dukket opp flere prosjekter. Og det jo ikke engang to måneder siden vi hadde det møtet. Så da... Ja, da tar vi det. Altså det etter den samlingen vi hadde, så var det en litt sånn ny giv at nå måtte vi finne på et eller annet. Det mye å gripe fatt I. Det ble jo sagt I Gardasen-kvelden at Sør-Trussel og kanskje Trussel ikke har vært veldig opptatt av sine finne tradisjoner. Det ble jo sagt litt om kanskje hva dette her med status gjør, det ble mange antakelser rundt det. Men vi følte I hvert fall det at nå var tiden inne for at vi kunne starte å gjøre noe. Og I bilen hjemme da om kvelden, så begynte vi å myldre på ideer, for vi måtte gripe fatt I noen ting når vi på en måte rammet rundt dette her var lagt. Det gjorde så at vi 14 dager etter cirka skrev et prosjekt, laget en prosjektplan som går på Trysilfinnskogens magiske historie. Skal si mye om det prosjektet nå, men vi setter oss ned og fant ut hva det vi har lyst til å jobbe med nå. Vi følte veldig behov for å dokumentere det som fanns igjen. Noen hadde dokumentert, men det var ikke systematisert, og vi så på det som viktig oppgave. Og så vi også dette her som viktig oppgave, å ta fatt I og knytte vår egen identitet I mye sterkere grad til den skogfinske kulturen. Vi hadde også på våren her, I forbindelse med dette ruset, hatt et møte med Hedmark fylkeskommune for å få penger på huset her. Veldig ordentlig møte, og der ble vi litt utfordret, hvorfor vi I Trysil egentlig var litt dårlig på å jobbe med finnekulturen vår. Fordi at vi har jo et stort område som har finsk bosetning, men som det finnes veldig lite rundt. Blant annet så det et stort Interreg-prosjekt som går på dokumentasjon til hustyper nå, og Trysil ikke med I det prosjektet I hele tatt, men antager som at det så lite igjen her. Men dette ville vi da altså gjøre noe med, og så fant ut, vi jobber da, begge to, mer enn 100%, så vi ville ha litt sånn levelig tid å kunne gjøre dette her også. Det mulig, det noe litt konskvelder å gjøre, for det sånn I Skjærberget, nå vil vi bare prate om seremonien, men vi prøver å smake litt innimellom også. Og da vi veldig fort å diskutere litt dette her med religion, tror jeg. Vi klarer ikke å komme ut med konsen. Og I hvert fall så har vi I dette prosjektet da, begrenset oss til å sette fokus på den immaterielle kulturarven. Dette med hus og tinger ofte veldig godt ivaretatt fra før, men den immaterielle kulturarven det veldig lite fokus på. Så vi bladde oss inn I dette her, og I Stortingets proposisjon 73, 2005-2006, beskriver den immaterielle kulturarven som praksis, framstillinger, uttrykk, kunnskap og ferdigheter. Det dreier seg om sang, musikk, det dreier seg om håndverk, og så videre. Men vi fant ut med å gjøre en mye mer konkret begrensning I det. Vi fant ut at det med magi, det hadde vi noen preferanser opp, som sagt, begge to, og syntes var interessant. Og så måtte vi ytterligere ta noen begrensninger inn I dette her, som var relevant for det skogfinske. Det vi har fokusert på da, det dette her med symbolbruk. Vi har hatt en runder på noen buer og stabburer I Skjærberget, og funnet mye rare ting, det skal vi si litt rundt. Vi skjønner at dette her kan være pynt, men det kan være noe mye mer enn pynt. Og når vi har søkt I litt litteratur,
både i norsk og finsk og svensk litteratur, så tysk litteratur, så finner vi referanser og ganske sterk symbolbruk. Det samme gjør vi når vi begynte å bla i litt nedtegnet historikk, muntlig historikk som har vært i nedtegnet, så skjønner vi at noen del av disse historien, de har lite med den norsk-svenske kulturen å gjøre. Her det sterke preferanser opp det finske. Og det det vi blant annet ønsker å ta fram, hva det i vår kulturhistorie, i den immaterielle kulturen, som kan defineres mot det solfinske. Så var det jo litt dette her, og da vi som sagt vi må komprimere og få til noe, vi sa at vi vil bruke et års tid på dette her, og da vi definerte prosjektplanen vår. Vi ble enige at vi forholder oss til primærbosetning på Finnskogen i Sør-Trysil, for å gjøre en avgrensning, og har hovedfokus da på Gardåsen, Luttnes og Skjærberget. Men så vet vi at det garder som ikke ligger de grenene nå, som har sterke nedstamminger fra disse hovedprimærbosetningen da, i disse grenene. Det vi ønsker, vi skal dokumentere, vi skal også analysere, skal Runa si litt om, men vi tenker også dokumentasjon som også kan brukes i etterkant av prosjektet vårt. Og det har vi hatt noe dialog med Hedmark fylkeskommune. Kanskje du si litt om den analysebiten? Ja, det kan jeg gjøre. Altså, som en Jon Arne sa, så skal vi jo dokumentere. Vi skal jo samle inn et datamateriale her, som går til dels på symboler, bruk av symboler, på konkret på gjenstander, og det som finnes på historier da, om magi, der jeg brukte en eller annen type magi-rituale. Og da må vi jo se på disse her både symboler og de historien, så må vi jo se på om vi klarer å systematisere dette her på noe vis. Altså, hva slags type symboler det som vanlig i området her? Skiller det seg fra det som typisk norsk eller typisk svensk, for eksempel? Er det noe sammenheng mellom ulike typer til natural husholdning, dagliglivet, og forekomst til symboler, skråstrek magiske ritualer? Altså, det for eksempel mer sånne magiske ritualer når det gjelder at folk har laget mjølkemat enn det andre typer mat? Altså, det kan være sånne helt sånne praktiske fornærminger. Det noen kjønnsforskjeller oppi dette her? Det noe spesiell kvinnemagi? Det noe spesiell magi som ikke brukes blant mannfolk? Vi vet jo blant annet fra Finland at de er vanlig med såkalt bastumagi. Gjerne i en kjærlighetssammenheng. Så jeg vet ikke om vi klarer å finne alt noe sånne ting her, men i Finland så var det vanlig helt langt ut på 1900-tallet. Så ja, det ganske heftige ritualer i bastua. Men, så da kan vi begynne å tenke på det. Må vi ha bastur da? Ja, vi har jo ikke så mye bastur da, dessverre. Men, men det kan jo hende det finnes noen historier. Vi opptatt av å dokumentere bare, så jeg sagt også. så vi vil prøve å analysere det datamaterialet. Det er klart, når det gjelder de her magiske historien, der tenker jeg at vi kan finne noen klare forskjeller, det har vi indikasjoner på allerede. Men når det gjelder symbolbruk, så kan det nok være verre. For det veldig mange symboler som skal komme tilbake til etterpå, som universelle. De i bruk i veldig mange kulturer. Så der det nok mye likt. Men det kan jo ikke være at vi klarer å finne noen forskjeller da. Det noen som mer hyppig brukt i det skogfinske for eksempel, enn i det norske? Ja, det kan være sånne type sammenhenger. Ja, så var det liksom på invitasjon i dag. Vi leste Østlendingen, og så sto det at vi skulle stemme Bjørn i dag, og da begynte vi å skjelle med litt ned. I hvert fall før vi har begynt prosjektet, så klarer vi det ikke på det her. Vi må jo erverve kompetansen først. Men når vi prater om dette med stemming til Bjørn, så jo det noe som har helt klare finske referanser. Det en del i vår historikk, når vi begynner å nøste disse historien, som har helt klare til preferanser åt Finland. Vi har begynt å lese Kallevala på senga, det jo litt tung litteratur, men vi ser en del artige biter der. Men vi får ta gi dere litt sånne eksempler på hva vi ser. Altså, vi har lyst til å gjøre det og litt for hva dere skal tenke over, hva dere kommer over, som også kan være interessant for oss. Altså, hvis dere på kunnskap har hørt om ting, så kan det på en måte, det vi sier nå, kanskje sette det i litt nytt søkelys og være interessant for oss. Og da ønsker vi jo absolutt å bli kontaktet.
Vi har I Skjærberget en historie om bjørnestemming. Den historien fra Regnåsa. Det to hem som ligger på skogen nordvest for Skjærberget. Si litt om Regnåsa. Denne historien fra rundt 1860, tidlig 1870-årene. Det to sterke, markante kvinner på disse her to terpa inn på skogen. Det nord så bor Helena, og det sør så bor Sigrid. Disse her to kvinnfolka, dem det veldig mye historie rundt. Og en skjønner at mye av historien rundt disse damene handler om at det var veldig store forskjeller med dem. Hadde veldig ulik bakgrunn. Helena, hun var av finneslekt, og hadde litt sånn rykte på seg for å kunne både kaste litt trolldom over krøtter og også folk, hvis det var nødvendig. Og jeg har fant at jeg selv har skrevet en illustrasjon om henne, så står det at hun hadde alltid med seg en pung der hadde krittpipa. Og når Helena kom på skien over Regnåsjordet, så var det på smått vis. Hun hadde jo lang kjole som kjæringen den gang hadde. Men hun satt på en stør når hun gjorde det på dette viset her, med krittpipa. Nå der mamma da nedover gjorde det. Da Sigrid, som bodde der sør, hun var til bondeslekt fra Dalby, og hun var oppvuksen med at finna, det var vel noe uthøy på skogen, og hadde nok veldig mye fordommer mot finnekulturen. Men denne historien begynner med en efta I Regnåsa, der sør I Regnåsa, fær døra opp, og inn kommer Helena, fryktelig rasende, og ser, Sigrid, nå det slik at krøttera dine er med til forhengen mine, og det får du bli slutt med. Og dette her var vel antageligvis som å tenne heller ny bensin på bålet igjen, vil jeg tro. Men den andre kjæringen hun svarer det, ja, jeg et minekrøtter til forhengen, så gjør det dine det. Og muligens så hadde hun vel rett, for kuen på disse to plassene gikk jo da samlet I skogen. Og disse her to kjæringene, de fikk I gang en skikkelig trette. De løsningsorientert som skikkelig glemt folk ofte kan være, har jeg sagt. Men Sigrid prøver å komme ut av situasjonen og si at dette får beslutt med henne for unga jente. Og da hadde Helena tent på alle plugga på nytt og på vei ut mot døra og sagt, det blir ikke noe tomme. Innen morgenen den dag, så kommer Bjørn til å slø de krøttera som har etter å forhengen minne og forsvant på døra. Og mer ble ikke sagt den dagen. Dagen etter så løser man ut krøttera på vanlig vis I Regnåsa. Krøttera på begge steder møtes over skjeggarn. Og sette I retning vestover mot Bjørvekkjølen. Men ved høgstdags lete så kommer kyen der sør. Sigrid hadde 8 kur og Helena hadde 2. Og der lå en forskjell som kanskje var med og underbygde en del misunnelse. De kommer tilbake, redde sky og krever å bli løst inn på fjøset. Og det blir gjort. Men kuen der nord og på Helena ikke med. Folket på begge disse to hemma, de drar til skogs for å lete etter kyen. Kjem ut av skjeggarn, der finner de bjelkua hennes Helena, herdrevent av bjørn. Kjem litt lenger opp for Regnåsa på en myr som heter Staffanmattisk gulvet. Der lå den andre skua og herdslent av bjørn. Det hører også med til historien at gubben hennes Helena, han hadde lagt seg over den varme kukrøppen da, og grenet sine fortvilte tårer, men Helena, hun hadde ikke lyst til mine her. Så da ble det vel tydelig hvem som da hadde hvilke kuer som hadde grådigst på forhengen da I hvert fall. Men dette eksempler på at vi kan dra oss inn I en annen kulturell retning, og at det har noe med vår finske bosetning å gjøre. Det ikke en norsk tradisjon, I fall. Vi har mer? Ja, vi har det. Bare eksempel på symboler, da, som vi finner at på alle disse gjenstander som vi fikk om dagen. Så kan vi jo ta pentagrammet. Den nesten sender ut for så. Ja, hvor det da? Dette det på kinnene. Og det pentagrammet I nyere tid så vel det gjerne forbundet med djeveldyrkelse, men det jo ikke det det egentlig Det jo egentlig, altså I den sammenhengen her så det jo et vernesymbol, tror vi da. Ja, at det tegnet under det for at det skal gå bra med den kinneprosessen, at det det som formålet med det. Kinneprosessen? Ja. Pentagrammet det finner vi alltid I norsk kultur også, så det jo ikke typisk finsk sånn sett, da. Men vi finner det på veldig mange gjenstander her. Vi har det hjemme på fransk også. Ja. Ja. Kan du si det at når vi begynte å se på at det litt systematisk, så fant vi fryktelig mange ting med diverse symboler på. Blant annet skulle vi dekorere her I lokalet, to fram og trekjøler rundt omkring. Ja, ja.
Og det var også en del symboler på det. Ja, det noen av oss her som står på bordet her, dem det, du sier jo ikke noe da, men der inni dem så det tegnet diverse symboler. Så har blant annet seksblad rosa, jeg vet ikke om du skal se noe mer om den etterpå. Men det i hvert fall forskjellige vernesymboler som tegnet inni flere av oss her gjenstander. Så det var litt artig da, for vi skulle bare ta med noen trebiter, og så skulle vi dekorere litt, og så begynte jeg å kikke opp i dem, og så var det symboler i dem også. Så det var litt... Kan få litt mer på dette, for vi går ikke rundt og ta dem nå, kan vi kikke litt på dette på her. Så, ja, vi kunne jo sagt mye om pentagrammet, men vi skal kanskje ja. Til neste. Ja, vi tar noen eksempler, og så klart at kristendommen den har jo påvirket den nå, og dette en sil, en bjelksil. Her har vi lagt en silduk til kurumpe I en spesiell vårbittingsteknikk, tror jeg det var. Og med sil I mjølka. Og en sil har jo vanligvis masse høl, men her det en sil hvor det kørset I. Og det jo det ved at mjølka skulle da sile seg om kørset, det verna da mot andre makter som kunne ødelegge mjølka og mjølkeprodukter videre. Det der heter Andreas-korset. Det Andreas-korset, ja. Du vet, nå det mye her, eller? Ja. Så flere slike ting, flere kurs I litt ulike former, har vi noe sitt på ting. Tror du sånn at takk skjønner I bilder, enn når vi hadde et studiebesøk? Ja, da har vi ikke sitt på en brukt en gang. Nei. Skal vi ta fuglen da? Ja, ta fuglen, ja. Ja. Dette her en gammel sæterdør. Du kan kanskje se litt om du dør da. Ja, dette vanskelig å se. Her, så, altså dette en plank, tur en gammel sæterdør. Sæter som går I kanten. Og denne sætera her, den var flyttet, så antakeligvis døra ifra da sæter stod I stedet som heter bakhølet. Og der trent der rundflåveien kommer I bratta I kanken, og på hylla der så lå det sæter. Det var bakhølet. Her det en fugl som rissing på denne døra. Det ikke veldig synlig. Dette kan du jo tro kanskje noe slags dekor. Men så begynte vi å kikke litt på internett og begynte å lese litt. Og I finsk mytologi så fuglen veldig spesiell. Da. Fordi at det en historie som går på at jorda ble skapt når det var et andeegg som eksploderte. Altså ender spesielle fugler da, I Finland. Og så det jo også noen historier som går på denne sjelefuglen. Så vår hypotese på den fuglen her, det at denne risser inn I døra for at ikke sjelen skal forlate seg når du søv. Det ikke den helion-symbol da. Det jo også ful, den døde. Det kan det også være. Vi skal være veldig forsiktige med å anta ting, men vi skal bare få dokumentere for så. Det som var veldig spesielt når vi startet og bare lete litt, sånn fumlende, så fant vi vel tre gjenstander som var avbildet fugler på samme stabber. Ja. Ellers så det flere ting. Jeg kan ikke vise alt nå, men vi kan ta dette med seksbladrosa. For det første så det seksbladrosa skulle bringe lykke. Det forresten en bok som du har, Una, som sier mye om disse her symbolene, som må... Den her norsk da, men den ja. Veldig artig. Kors I kake, skurd I tre. Det kanskje noen som har den. Den her en veldig, veldig morsom bok, egentlig. Anbefales, han vel noen år gammel, men ja. Dette et kvitostkjører, og jeg hadde egentlig veldig lenge trodd at dette ble veldig pene oster. Helt til de gamle skjærbørsingene satt dette, synes jeg sitt I osten. Det ble gitt noe avtrykk I kvitosten på dette her. Og hvorfor skal man da dekorere et trekjører, en bruksgjenstand, såpass mye, uten at det gir noe mer effekt enn at det pynt I bøtten på kjørelet? Det samme finner vi jo alt på et bronostkjører fra 1811, der man nå har seksbladrosa. Innskulder I bøtten på. Vi tog med dette litt I dag da, for å illustrere, som sagt, hva det vi skal dokumentere, og litt av dette her, at vi håper at vi kan se litt mer systematisk på ting. Vi har vært på Luttenesen-tur, og bare prate litt, og litt under kaffekoppen der, så fant vi jo både hakekors og diverse andre ting. På, ja. Så det, jeg tror det finnes en hel del. Mye norsk, mye svensk, og mye, og noe kan nå være kanskje direkte finsk relatert. Det det vi vil se om vi klarer å finne ut av. Og når vi inne på det som direkte finsk relatert, da kommer
var et rituale som de pleide å ha der når de skulle inn I nytt fjøs. I hvert fall det slik det står I trysseboka da. Og da skulle da Budeia, sjefsbudeia, hun skulle stå liksom til skrevs foran døra, så skulle hun sende småkrøtere liksom I lilla bema på seg da. Og så skulle de lese slags magiske ord da, mens det var for det. Og da de skulle inn med nytt fjøs der I 1880, eller sånn rundt 1880, så hun sjefsbudeia, Ingeborg, hun trodde jo ikke på dette her hun da. Så hun sa at, nei, dette vil ikke være med på. Gammel overtro og... Så da var det lille søstra som måtte til pers, Eudine Norgard, som da var 10 år eller noe slik. Så hun ble da plassert opp på 2 kasser da, for hun hadde jo spytt I bena. Og så ble jo disse dyra sendt imellom der, og så var det noen som leste seg ordet. Men Eudine begynte jo å le da, så hun spolerte hele seremonien. Så da vinteren etter så døde 3 kreaturer for dem da. Det var på grunn til at hun spolerte seremonien. Audine fikk skylda. Men det som den historien der har jeg jo lest mange ganger, og det kan jo... I trusselboken så det jo flettet inn I en sammenheng sammen med huldre og det underjordiske og slik. Men så finnes det dokumentasjoner fra Bergslagen om at dette ritualet der, det faktisk veldig finsk. Mm. Det kommer fra finsk tradisjon, altså det ikke noe som typisk norsk eller typisk svensk. Så... Vi har en perl- og sæterhistorie her, som vi mener kan knytte til den skogfinske kulturen. Det var slik I Skjærberg her, så hadde man nok relativt tidlig sætering, og hadde flere sæterer. Mens på andre siden av grensen, I Storberget, der hadde man ikke tradisjoner for sæterdrift. Da var det laget slik at når Skjærbergsinga for på sæter med krøtter om sommer, så skulle Storbergsinga få lov å sende sine krøtter I skytning. Og dette var jo litt sånn, budeien brukte å le av storbæsinga når de kom med kuen sine. For de kom jevne da med en mes I tillegg med full I kjerper, I pinner. Så har jeg prøvd å fortelle hvordan disse pinnene så ut. Jo, det var flate stikker. Og de stikken, de hadde initialer, kunne ha årstaler. Men så, som de gamle sa, ja, det var stjerner og krysser og alt mulig rart på dem. Intensjonen var at... Kua hadde denne pinnen da på båsen I Storberget, den skulle være med for å bringe lykke I seterstell og mjølkeproduksjon opp på setra. Og dette med krøttelykke jo en typisk finsk tradisjon. Dessuten så ble det fortalt at disse kjeppa, den ble rogn. Og vi vet nå at rognens plassering I finsk tradisjon veldig sentral. Så når man begynner å grave I det som har vært vanlige historier og se på det andre lys, så tror vi at vi finner både det ene og det andre. Og så får vi jo prøve å være ikke for ivrig da, så at vi lager for preferanser på det som ikke preferanser. Du hører jo med til historien her at jeg ganske hedensk, og Jon Arne kristen. Så vi prøver å få litt balanse I det her da. Kan bli noen diskusjoner. men det jo litt en smakebit på det vi gjør I hvert fall. Det vi kunne tenkt vi skulle si til slutt, det var at når vi drev med dette prosjektet, så sier vi selv at det blir jo krevende tid, og det vil jo kreve litt penger også. Så vi sender en søknad av Hedmark fylkeskommune om å få dekke dette her. Vi søkte om 31 000 kroner. Og veldig fort så fikk vi respons fra Hedmark fylkeskommune, fikk et 3-siders brev, der de skriver da litt som konklusjon at Hedmark fylkeskommune vurderer dette som et meget interessant prosjekt, som bidrar til å oppfylle intensjonen I fylkesdelplanen om å dokumentere og formidle den skogfinske kulturarven. Det gis derfor med dette tilsagn om kroner 30 000 kroner til prosjektet Trysilfinnskogens magiske historie. Så da vi I gang!